I kveld, som hver kveld nå for tiden, så det mange barn I et land ikke langt fra oss, som antagelig synes det veldig vanskelig å være våken på dagtid, men som helt sikkert også synes det minst like vanskelig å få sove om natta. På grunn av det som skjer der, som for øvrig også skjer mange steder I verden, men som ikke så lenge jeg har levd I hvert fall har vært så nærme oss. Og jeg vet ikke om det hjelper, men vi skal spille en vuggevise fra Ukraina som heter Oi, Khodyt Son Kolo Vikon. Og det oversatt til engelsk med The Dream That Passes By, The Dream Passes By The Window. Det en veldig populær ukrainsk vuggevise.